Dette en av de første arbeidstegningene til verdens første ostehøvel. Mens resten av verden brukte kniv for å skjære osten, oppfant Thor Bjørklund ostehøvelen. Han var en lokal møbelsnekker fra Lillehammer, og det var harde tider for en liten fabrikk på 20-tallet. Vi hadde relativt liten utvikling til krigen begynte, fordi vi hadde dårlig plass. Før krigen hadde Bjørklund fått patent, men etter 17 år er det fritt frem for de som vil etterligne oppfinnelsen. Men enda en patent gikk, så var det etterligninger. Så gikk en sak til Høyesterett i sin tid. Hva skjedde da? Ja, som far vant da. Men da var det jo ikke noe mer å hente. I 1960 overtok sønnen Trygve bedriften. Firmaet solgte mellom 700 og 800 000 ostehøvler i året, i motsetning til 1000 i året før krigen. Før krigen så var det jo håndarbeid alt som fantes. Vi brukte jo nesten en time på å lave en ostehøvel. Mens når jeg ga meg, brukte vi ca. 2 minutter. I dag kom nyheten om slutten på et norskt industrieventyr. Norges første ostehøvelfabrikk skal legges ned. NRK Østnytt har prøvd å få uttalelser om konkursen uten hell. Men ostehøvler er noe som påvirker folk flest. Jeg har 3, og den ene har ikke skaft, men jeg bruker den allikevel. Så nei, det er Lillehammer-saker, så det må vi ta vare på.